Så helt seriøst, jeg har hatt hunder. Jeg ligger og gråter mens jeg ber om tilgivelse. For at jeg har brukt skapningene hans til å booste min egen usikkerhet. Forstår du hva jeg mener? Jeg har gått rundt i bare overkropp med en rottweiler. Si wow, liksom, sant? Bjeff. Og så er det en dritsnill hund, egentlig. Liksom, sant? Så jeg må be om tilgivelse for absolutt alt. For dommedagen varer i 50 000 år. Eneste grunnen til at det varer i 50 000 år, er fordi at du som person skal få svar for absolutt alle grunnene til at du skal brenne. For han kunne ha sagt, alle skal til helvete, men han undertrykker ikke. Det står i Koranen, jeg er ikke en hersker. Dere er herskere overfor hverandre, og ikke vær det. Han er skaper, han er Allah. Han power, en som er powerful, det vises når han har grunn til å straffe deg, men han tilgir deg. Det er power, sant? Han har rett til å straffe deg, men han tilgir deg. Som for eksempel en som har drept noen eller gjort noe veldig forferdelig, han har grunn til å drepe, altså straffe deg, men han tilgir deg. Men hvis ikke du ber om tilgivelse, så har han grunn til å straffe deg, og så skal du stå i 50 000 år og svare for alt. Og det er derfor det står i Koranen. Dere klarer ikke å håndtere dommedagen engang. Dere mennesker kommer til å gå til profeten og si, vær så snill, Mohammed, peace be upon you. Snakk med guden din og si at han må hive oss i helvete. For dette blir for mye. Dette blir for mye. Vi takler det ikke. Og så sier Allah, ja, men det står jo her at du ikke kommer til å takle det. Hvorfor var du så arrogant? Hvorfor var du så stiv i ryggen din? Hvorfor ville ikke du legge ansiktet ditt ned for meg? Og det er ikke sånn at han koser seg når du legger deg ned for ham. Han blir ikke større eller mindre om hele eksistensen legger seg ned for ham.